litt om det her i går. Vi har denne her, kan du si, database med temperaturer. Og det som er spesielt her, er at vi har de fra langt tilbake. Formatet var litt spesielt. Årstall, dag, temperaturen for januar, februar, mars, april, mai, juni, juli, og så videre, på den dagen i det år. Litt ulogisk format egentlig, men det var vel laget for at de skulle få en fin tabellstruktur. Hadde de valgt år, måned, så ville de fått 31 kolonner bortover her, og det var litt mye sannsynligvis hvis du skal ha det her på papir. Så de valgte den strukturen her. Så vi må da forsøke å få det omgjort fra denne strukturen til en litt mer fornuftig struktur. Ok, da har jeg laget et lite program jeg, som starter med denne filen her. Det var akkurat den jeg viste dere. År, dag, temperaturer i tidels grader. Så der er det 3,2, og der er det minus 1,5. Vi må huske på disse 999-ene, som er da missing data. Ok. Så jeg har fikset den her. Og jeg da... det er tullet. Her har jeg ført alle temperaturene fra den tabellen dere så og over i den aksess-tabellen her. År, måned, dag, temperatur. Og som dere ser, har jeg gjort avansert operasjonen og deler på 10 sånn at jeg får temperaturen i grader. Akkurat denne operasjonen gikk litt sent, fordi at for hver eneste temperatur så må du legge inn en ny rekord i tabellen. Så denne tabellen her er kjempelang. Med 90.000 rekord i. 90.000 temperaturer. 1772 til i dag. Det er 250 år kanskje. Så vi 360 per dag. Så det burde stemme sånn noenlunde. Det tror jeg fått med alle. Her var det programmet som gjorde den jobben. Det er litt for tidlig for dere å jobbe med enda. Men vi kan jo se på det og finne ut hva jeg egentlig har gjort her. Det er ikke noe stort program som dere kan se. Men det jeg gjør, er at når jeg skal lese fra en tekstfil, så er det litt forskjellig å lese fra en tabell. Vi skal komme tilbake til det senere, for det er litt viktig å kunne lese fra tekstfiler, for veldig ofte ligger data i tekstfiler. Tekstfiler er veldig dumme og veldig enkle, men hvis du skal overføre data mellom systemer, så er det ofte greit å dømpe de inn i en tekstfil, for de er lett å lese. F-nummer er like free file. Jo, når vi skal arbeide med en sånn fil, så må vi få et filnummer fra systemet, og det får vi her. Så free file er en sak i systemet som gir oss et filnummer. Og det legger jeg inn i integeren F-nummer. Og så, for å starte å lese fra en tekstfil, eller hvilken som helst annen fil, så sier du open for input as F-nummer. Så det her er bare en syntaks som vi må lære å bruke og gjenta. Her forteller jeg hvor fil ligger henne. Som du kan se, så er det her en filadresse til tempdata.txt. Det var den tekstfilen jeg viste dere i sted, der alle dataene ligger. Og så er formatet litt forskjellig. Vi før hadde vi do why not standardsets et EOF, men nå har vi ikke noe standardset. Så nå heter det do why not end of file filnummer. Det er ingenting fundamentalt her, det er bare det at de får ha en annen syntaks å lese fra sånne tekstfiler enn å lese fra sin egen database. Det er greit. Input, da leser vi inn en linje fra den filen. Og hva skal vi lese inn her? Jo, fra FF-nummer,
det er viktig å ha den der skigartegnet foran her. Her skal du ikke bruke det, her skal du bruke det. Jeg synes denne syntaksen er litt rotete, så når jeg skulle gjøre det her i går, så gikk jeg inn i et av programmet jeg lagde tidligere, og så fant jeg syntaksen, for jeg har glemt. Hver gang jeg skal skrive det her, så har jeg glemt hva det skal gjøres. Det betyr sannsynligvis at det ikke er helt logisk. Men da bare kopierer jeg inn en annen tekstfillesning, og så endrer jeg filadressen. Ok, hva skal vi lese fra den filen? Jo, første tallet, det var årstall. Andre tallet var dag. Neste tallet var januar. Temperatur for januar, temperatur for februar, temperatur for mars. Jeg trenger altså 12 månedsvariable. Jeg kunne selvfølgelig sagt dim januar s integraf, eller ja, jeg kan lese, det var helt tall. Temperaturen var gitt i tidels grader. Så jeg kunne sagt dim januar s integra, dim februar s integra, dim mars s integra, og så gjort det her 12 ganger, da har jeg hatt alle månedene. Men det finnes en smartere måte å gjøre på. Jeg lager noe som heter måned, og så ser jeg at jeg skal ha 12 variable, og de skal indekseres fra 1 til 12. Dette her heter array, en virkelig kraftig struktur. Du har den selvfølgelig i alle programmeringsspråk, men her har jeg med en linje opprettet 12 variable. Det som er fordelen, her må jeg skrive måned 1, måned 2, måned 3, men senere kan jeg da referere til de her. Ok, når jeg leser den setningen der, og som sagt, dette er ikke meningen dere skal kunne enda, så har jeg fått inn 12 temperaturvariabler i de der, i tillegg til vite hvilket år det er og hvilket dag det er. Men jeg vil ikke ha noen struktur i min tabell. Jeg vil ha én temperatur per dag. Sant? Hvis vi så på den tabellen min, så var det én temperatur for hver år, måned, dag. Yes, det vi vil. Så jeg har lest 12 temperaturer, og nå vil jeg skrive 12 ganger til tabellen min. Derfor lager jeg en sånn forløkke, går fra 1 til 12, gjennom den. Og hva sier jeg her? Jo, der bruker jeg nå setter en insert into. Det er en helt nytt for dere, hvis jeg kommer tilbake til det. Her setter vi inn en ny rekord. Det vi har jobbet med nå er å lese fra tabeller, men her er vi med på å skrive tabeller. Insert into temperaturer. Og hva skal jeg sette inn? Jo, år, måned, dag og temperatur. Det er de fire variablene jeg skal ha. Og så har jeg nå setter values. Og da sier vi at og her er det sånn syntaks det er lett å gå i spinn. Men jeg sier, legg inn år først, så kommer, så måned, og det er min variabel i, for den går fra 1 til 12, måned 1, måned 2, måned 3. Legg så inn dag, og så til slutt, utenfor, jeg må spole litt her kanskje. Og så legger du inn temperatur, som er det du leste inn i måned, delt på 10. Så det som skjer her da, er at vi kan jo forsøke å kjøre den der. Ulempen er at vi, ja, vi kjører til programmet, så ser dere hva det blir, for det blir litt mer ryddig. Ok, her åpner jeg filen. Spør om filen, vi kom til slutten, har ikke gjort. Leser år, dag, måned. Etter lesing i årbit 1772. Dag 1. Første temperatur er 32. Vi husker den. Så var det minus 15, og så videre. Så sier jeg insert into temperaturer, og så lager jeg en setning bortover her. Den ser sånn ut. Nå får ikke vi se hele setningen, og det er litt krøkket. Det er jo egentlig plass på skjermen her. Men det er noe som heter view. Jeg kan gjøre noe lurt her. Jeg kan si debug
Det här må jeg bruke av og til, altså. Da når jeg printer det här ut i debug, så debug print, og så hva skal vi printe? String SQL selvfølgelig. Da skriver han det här in i et debug-vindu. Og det får vi se der, view, immediate window. Der, det er det som lå i den string SQL. Altså, hvis jeg klikker på den, da får jeg se litt for lite. De burde jo vise mer, men hvis ikke du vil se alt sammen, så må du gjøre det her. Insert into temperaturer år, måned, dag, temperatur. Verdiene på år er 1772. På måned så er den 1. For dag er den 1. Og den her er 3,2. Temperaturen. Og jeg vil ikke skrive den her til filen, for jeg har allerede gjort det. Og går rundt og rundt, og det her tar litt tid, altså, det tok et kvarter for å få gjort det her, for det er 90 000 rekord som skal skrives inn i filen 90 000 ganger. Så når den er gjort, så kan vi glemme at det her egentlig lå på en tekstfil. Nå trenger vi kun å forholde oss til denne tabellen her. Så vi har nå flyttet dataene fra tekstfilen og inn i Access. Og så i 6 i Access har vi fått et mye mer handig format. Og så kan man si, ja, men den her er jo 90 000 lang. Men så sier jeg, det gjør ingenting. Ingen skal lese denne tabellen her. Det var jo kanskje meningen med den tabellen for det meteorologiske instituttet. At den skulle leses og studeres av mennesker. Denne her skal ikke leses av noen bortsett fra en datamaskin. Og det at den er 90 000 lang, det er ikke noe problem. Ok, et lite problem for oss er at vi har disse her 99-verdiene nedi her. De missing-verdiene som vi så, de burde være representert som 99,9. Jeg burde egentlig ha eliminert de her. Jeg kunne ha fjernet de i forbindelse med indesing, hadde vært det mest naturlige. Men det er litt greit å ha de der. Fordi at hvis jeg spør hva var temperaturen på i 31. februar 1773, så er det veldig kjekt at jeg finner en verdi, og så ser jeg dessverre den temperaturen har vi ikke. Fordi at den er minus 99,9. Ok, det vi skal gjøre nå er at vi skal lage programmer som jobber på denne her. Og det vi ønsker er å lage et program som gjør at folk kan analysere de dataene som ligger i denne tabellen, uten å måtte bla gjennom tabellen for hånd. Da kunne de like godt brukt den som lå på nettet. Og det enkleste vi skal gjøre det er at du oppgir en år, måned, dag, og så får du vite hvilken temperatur det var. Ok, da legger vi inn et felt for år, og så skal vi utvide det her og gjøre programmet smartere etter hvert. Sånn, og så kaller vi den der for tekst år. Ja! Er det her lurt? Nei, vet du hvorfor det her ikke er lurt? Nei, jeg har ikke nok å si det. Det er ikke basic, takk, Lalo. Et vil vite temperaturen i år 1204. Så vi tillater på en måte ulovlige verdier, fordi at en tekstboks tar hva som helst. Ja, riktig. Vi bruker en komboks. Du kunne selvfølgelig ha en tekstboks, og så gi feilmelding, hvis det var mindre enn 1772, men vi bruker selvfølgelig en komboks. Delete. Komboksen fant vi litt nede i høyre her. Vi skal hente dem fra en tabell. Vi har bare en tall. Tabellen heter temperaturer, og det er år vi skal ha.
sortert på år. Ser veldig kjekt ut. Ja, om du skriver det her eller der, det har ingenting å si. Og finish. Så nå kan han velge mellom år, bortsett fra én ting. Men ikke begrenset. Gjorde ikke vi det en annen gang? Det her er sånn triks. Ja, riktig. Select, dere er flinke. Nå skal jeg imponere hvor flinke jeg var, men dere allerede vet det. Skal vi se, select. Ja, altså caps lock, den eneste grunnen til at du har den tasten er at du kan trykke på den uten å ville det. På min egen tastatur så har jeg kjørt eget viskelær under capslocken, så den nekter å gjøre noe. De nye tasturene kan du bare ta av tasten og klippe vekk denne greien. Capslock misliker jeg. Ja, men da. Nei, se hvor flinke vi er. Just won't be won't. 2013. Da kan vi få sett det. Sign view. Ja. Ser du att jag combo box. Ja. Då kan du fortsätta skriva in. Ja, du kan också skriva in. Sånn. Så hvis jeg skal ha 1994 så kan jag gå skriva 1994. Du kan väl fortsätta skriva 1220. Nej. Det kan hända, ska vi se vad som är default här på den versionen här. Det fick jag lov till. Så det var gott du sa. Då må vi fixa det. For det første var feltet litt stort, og så her på format bare en liten detalj. Du kan velge hva slags tekstalign du skal ha. Nå blir den lagt til venstre. Tall blir vanligvis lagt til høyre, men når jeg har ledteksten her, så er det greit at tallet er nevnt ledteksten. Men til det spørsmålet, vi må hindre 1204. Limit to list, yes. Det er jo så veldig vanskelig å programmere Visual Basic. For jeg sa, skal vi se, hvis jeg skriver 1207, nei, jeg tror jeg skrev litt for tidlig, så 1772, godtok han det, ja, på en feil melding. Så, vi ser at Visual Basic har apparat for å takle det aller, aller meste. En ulempe her at den feilmeldingen kom jo på engelsk. Men i praksis så har jo brukeren rotet, for han har begynt å taste inn utenfor det valgte området. Så jeg vil akseptere det her. Du kan ikke legge inn din egen begrensning i koden, men det her var jo veldig enkelt da, når vi legger inn begrensningen her. Ja, du kan, da måtte du, men det er litt problematisk, for sannsynligvis du må, ja, altså jeg har gjort det en gang, du kan skrive en feilmelding fra ditt eget system på den after update-eventen, og så må du da eliminere feilmeldingen fra Visual Basic. Men det er mye plunder. Altså, det her vil jeg godta, for det er helt åpenbart at når du skal her, så har du et valg fra 1772 til 2013. Hvis du begynner å rote ut med det området, så burde du forstå at det er et eller annet tull. Ja, det er mange måter å gjøre det på. Ja, jeg venter, nå er jeg litt for kjapp ved de lite. Måned, der lager vi oss en ny komboboks. Hva skal vi gjøre her? Skal vi si 1, 2, 3, eller skal vi si januar, februar, mars? Hvis du vil ha det idiotsikkert, så har du tatt januar, februar. Ja, det er tross alt tryggere da. Sier vi to columns. Blir det tastinger da?
1. Ja, jeg tror vi skal taste alle som vi er første gang. Vi kunne selvfølgelig bare gitt oss her, men vi lager et pent system. Hvorfor jeg har to kolonner? Det er fordi at jeg vil ha verdien for andre kolonnen. Så da er disse her tekstene her, det er bare pynt til brukeren. Fordel med navn er at det er nok litt mer lett å være spesifikk. Lett å gjøre feil med tall. Da er vi snart ferdig. Vi skal ha verdi 2 tilbake igjen. Så når de velger i januar skal vi ha 1, velger i februar skal vi ha 2. Og så skal vi limit lister vi på, og vi vil ha text align left. Her så du kan sette bakgrunnsfarge og sånne ting, farge på teksten, hva så font du skal ha, størrelsen på fonten, hva du vil. Ja, du kunne selvfølgelig lagt deg inn i en tabell din. Ja, men det her er en veldig enkel måte å gjøre på. Jeg tror ikke du finner noen enklere måter enn det her. Nei, jeg tenkte hvis vi jobber med større. Ja, men det her vet det er noen 12 måneder i år. Sannsynligheten for det endrer seg ganske liten. Ja. Jeg bruker sånne farger og sånne ting. Nå har jeg jo ikke det her i et sånt designkurs, men jeg bruker farger bevisst. Felt som er låst har jeg vanligvis blåfarge på. Og så forsøker jeg kanskje hvis tre felt hører sammen, så har jeg kanskje samme farge på de tre feltene. Så du kan på en måte gjøre brukersnittet litt enklere ved hjelp av fargebruk. Men vær litt forsiktig. Det er masse ting du kan gjøre her, men det er enkle ting, så det skal ikke vi konsentrere oss veldig mye om. Og så har vi dag. Hva skal vi gjøre med dag? Skal vi... Jeg gir ikke taste inn 31 verdier. Vi kan skrive dag 1-31, og så gir vi heller en feilmelding hvis det er utenom. Selvfølgelig kunne vi ta dag fra tabellen vår. Distinkt dag. Må vi stakkars maskine ose igjennom 90.000 for å finne ut det. Det er kanskje det enkleste da. Vi velger den vi. Men altså, som du kan se, så har vi forskjellige måter å takle det her på. Og det blir nesten ett fett hva vi gjør. Ja, da kan vi sjekke at grensenettet virker. Her velger vi årstall. Her velger vi, ja. Det var jo egentlig ingen vits å vise at masse tre og sånne ting, det vil ikke vi ha nok ut av. Så det får vi vekk. Vi går inn hit. Format er bare en null av den siste kolonnen. Men den hele her kan være 2,5 eller noe sånt. Bare pynt som vi vil ha det, sant? Ja.
den skal vi ha left alignment på. Oops. Der, ja. Left, og så ja, så skal vi se, vi kan jo ha litt bred kolonnebredd. Nå bare pynter jeg altså. Det her, det er veldig fristen å bruke tid på, men det er ikke så veldig viktig. Yes. Men du ser, de ligger litt hulter til bulter. Så jeg forsøker å klikke alle tre. Og så sier jeg arrange, align, left. Size, widest. Jeg lurer på om de her går og skal vi se. Ja. Så det er litt greit når du har veldig mange felt. Så jeg putter de inn litt hulter til bulter, så justerer jeg etterpå. Ok, nå har vi latt brukeren velge år, måned, dag. Nå skal vi finne temperaturen for den dagen. Det er det første vi skal gjøre. Så vi lager en knapp. Uff, det er, jeg sier, i 2003-versjonen så har du alt tilgjengelig samtidig. Jeg trenger ikke gå og trykke på noe design eller noe sånn dritt for å få frem knapper. Det ligger der hele tiden. De har gjort det. Det er sånne store, fine ikoner som gjør at de får en elendig utnyttelse av plassen. Så det er nedgang, synes jeg, men greit nok. Temperatur på denne dag. Hvordan er det andre utseende i programmet da? Eller slutter med det, den versjonen? Da er det tilbake til samme utseende som 2003. Ja, jeg er sikker på om du kan gjøre det her, jeg. Nei, altså uansett så er det for deres skyld, da. Jeg kan ikke undervise i en gammel versjon da, men og så må vi ha et felt å legge svar i. Ja. Nå kom tekstboksen langt bort i høyre her. Sånn. Og så i stedet for å håndtere den missing value i programmet, så kan vi si sånn. Da har jeg forklart det. Ja, men da begynner det her. Den må hete noe. Den må hete teksttemp. Og den må hete CMB for kombo. Og den må hete CMB måned, og den bør hete CMB dag. Det er ganske bra at hvis vi basic access takler er jo i variabelnavn og sånne ting. Jeg satt på med en kollega som hadde en helt flott ny BMW, en sånn flott skjerm, der stod telefonlisten, men den håndterte ikke er jo. Så fornærmer jeg han med å si, oi, det er så koselig å kjøre med den bilen min. Det minner meg om gamle dager der vi måtte skrive år med to A. Men det er veldig rart å kjøpe en bil til 600-700.000 kroner, så pokker han en klar å håndtere her jo, altså. Ok, men nå skal vi, det er den vi ikke har programmert. Jeg vet ikke litt navn til han heller, eller han kommer en tid.
kom temperaturdag. Ja. Da var det venten. Klikk som vanlig. Ja. Vi skal hente noe fra en tabell, så da trenger vi en string for å beskrive SQL-statementet. Vi trenger et standardsett. Ja, så regner vi med at brukerne, altså hvis jeg skulle lage profesjonelt program nå, så ville jeg sjekket at vi hadde en år, måned, dag. Men det er vi blaffen i. Select temperatur from og så må jeg hele tiden du får kalt i den der jeg kalte den, ja, shit, det, vi finner ut etterpå men i hvert fall temperatur kalte vi den ikke, vi kalte den temperatur where og er lik. Jeg kan selvfølgelig skrive 1772 her, men da virker han bare for 1772. Vårt år, det ligger i CMB-år. Og så skal vi fortsette bortover her. And. Her innfører jeg en operator, men det betyr at alle betingelsene på begge sider and må være true. Vi vil jo at vi skal plukke ut når året er lik det årets oppgitt, når måneden er månedens oppgitt, og dagen som er dagens oppgitt. Da har jeg bygd opp en setning. Ja? Yes. Det er også et veldig godt spørsmål. Det her er sånn syntaksrot. Altså, neida. Men for VBA, som vi programmerer i, så er dette her en streng. En tekststreng. Den ser ikke meningen med den setningen der. Sånn? Jeg kunne skrive hei på deg, sant? Det går helt fint. Når vi bygger tekststrenger i VBA, det er veldig viktig å være klar over hva som er VBA og hva som ikke er VBA. Men når vi bygger tekststrenger, så da kan vi si at en tekststreng T, den er lik A, B, C. Men, jeg kan legge til noe her. Det er F. Så dette er en måte å plusse stringer på. Sette de bortover. Så det jeg gjør her er at den første stringen er select temperatur from temperaturer ved å det er string 1. Så putter jeg inn en verdi her og jeg setter også på den verdien skal inn som en verdi her. Søppel sånn. Og 1, 2, 3, 4. Da legger jeg på den verdien. Ny og, ny string. Ny og, ny verdi. Ny og, ny string. Og ny verdi. Så og er egentlig bare å sette sammen stringer. Det er skitenkelt, men vi bruker de. Du kan bruke pluss. Men det er veldig dumt, for pluss bruker vi med aritmetisk uttrykk. Så bruk og. Sett sammen stringer. Så det som Visual Basic gjør med den setningen er egentlig bare å bygge opp en string. Meningen med stringen er komplett uvitende for VBA. Men i neste setning så skal vi gjøre noe sant. Da sier vi som vi har gjort før. Set. Standard set. Lik. Databasen. Dot open record set. String SQL. Da gir vi den stringen til den open record set funksjonen. Da ser vi. Hei, her har du en SQL setning. Utfør den. Det kan OpenRecordSet gjøre. Det er altså en funksjon
som utfører en SQL-kommando mot din database. Og hvis det var feil i den stringen, hvis jeg hadde skrevet hei på deg i stringen, så vil han komme tilbake og si, hør her, det forstår ikke jeg. For dette er ikke SQL. Men vi skal kjøre det her programmet sakte etterpå, så vi ser hva som egentlig skjer. Da ser du hva stringene blir, og vi skal gjerne bruke den debug print. Vid standardsett. Men husk på at det som er litt taktikken min nå, er at i stedet for å begynne i det små og lære om bokstaver, og så skal vi tegne bokstaver i noen uker, og så skal vi lære om ord, og tegne gåser og måner og soler, sånn som vi gjorde på grunnskolen, så går vi rett inn i realistiske program helt fra starten av. Det betyr at dere må på en måte ha flere baller i luften, og så vil dere etter hvert, gjennom egen trening spesielt, klare oss å ta dem ned og forstå hva det egentlig er. Men det å kjøre programmer i debyggingsmodus er en god idé, for da ser du hva som skjer. Og det vi skal gjøre nå, vi har jo funnet en eneste temperatur. Og da sier vi at teksttemperatur er lik temperatur fra databasen. Så kan vi lukke hele herligheten. Så kan vi si end vid. Kan vi kompilere? Det er rett. Jeg skal kjøre det her nå da. Vi velger altså 2013. Hva var temperaturen i desember 2013? Julaften 2013 i dette området i England. Bygg opp stringen. Sjekker stringen. Select temperatur from temperaturer ved år er lik 2013, en måned er lik 12. Og så må vi få se hele, så må jeg bruke en debug print. Hva skal jeg skrive ut i debug? Jo, string SQL. Det jeg egentlig gjør her, jeg bare skriver den variabelen der til dette immediate window. Må ikke huske å tenke tilbake. Ja, så kjører jeg den. Nå er den skrevet inn i et immediate window. Der står den. Det er den forutsetningen vi får på å tulle med. Select temperatur, form temperatur ved år av 2013, en månedlig 12, en daglig 24. Ser du? Når jeg har bygget opp den stringen med både verdier og ting. Og den der høres jo ut som en fornuftig SQL-setning. Så her, det er stringen frem til dit, ved år, lik. Og så satte jeg inn 2013 her. Og for satte stringen her, en måned, satte jeg inn månedlig 12 der, en dag, satt inn daglig 24. Ok, nå kjører vi den her mot databasen, og for meg ser det ut som her en fornuftig SQL-setning. Og det var Open Record-set også enig med. Så får vi en temperatur. 9999, det var jo veldig dumt. Det var godt ikke de hadde den temperaturen fra 2013, men det er noen annen sak. Da får vi velge en annen dag. Vi velger et annet år vi da. 1999, julaften 1999. Ja, vi kan ta vekk den. Der fikk vi en temperatur 8,6 grader. Så nå har vi laget et system som kan plukke ut temperaturer på gitte dager. Men hvis du skal bruke det her for global oppvarming, så vil du kanskje vite temperaturer for mer enn en dag, kanskje for en måned. Hvordan gjør vi da? Nå må vi fikse litt i grensen, for nå skal vi hitte inn flere funksjoner. Det er greit å ha denne dagfunksjonen.
Yes, knappen vår skal være litt smartere. Jeg har lyst til å putte inn ingenting for måned og ingenting for dag, for eksempel. Går det an? Ja. Det her vil bety for meg snitttemperaturer for 1999. Står det januar der, snitttemperatur for januar 1999. Hvis det står sånn, snitttemperaturer for alle januarer i hele datasettet. Står det sånn, snitttemperatur for julaften fra 1772 til 2013. Er det forståelig? Altså, det er mange måter å gjøre det på, men da ha et veldig fleksibelt grensesnitt du kan bruke akkurat som du vil. Du kan oppgi år, måned, dag, helt greit nok, da får du én temperatur. Oppgir du bare år, får du snittet for det året. Ok, det som er, det er logisk sett for brukeren, men vi må jo lage dette litt avanserte programmet. Og det skal vi gjøre i mikrater. Skal vi se at vi kan egentlig fikse det her ganske enkelt, og da har vi laget et veldig flott, fleksibelt grensesnitt for denne her temperaturdatabasen. Vi er ferdig med det. Bare foreta noen sånne endringer. La den opp dit, men jeg tror jeg skal den ned dit. For vi skal kunne også velge intervall av år, men det skal vi ta. Men vi skal begynne med det her. Tillate at du har blankt år, måned, dag. Hvis alle er blanke, da regner vi i snitt av hele greia. Kluet her, det er at vi skal fikse den select-setningen, slik at den er fleksibel. Så noen ganger skal vi ha hver år, og noen ganger skal vi ikke den være med. Hvis år ikke er oppgitt, skal ikke den være med. Hvis måned ikke er oppgitt, skal ikke det være med. Og hvis dag ikke er oppgitt, skal ikke det være med. Hvis ingenting er oppgitt, så vil selektene være sånn. Men da vi i forrige programmet kun returnerte én temperatur, for vi hadde jo et gitt år, måned, dag, så må vi nå løpe gjennom og regne snitt. For nå kan vi jo, før har vi én temperatur, nå kan vi ha 90 000 temperaturer. Og i stedet for å presentere 90 000 i 90 000 bokser nedover, så regner vi snittet hvis vi har mer enn én. Så vi kan jo begynne med å se hvordan vi skal beregne snittet. Vi velger alle temperaturer. Men igjen, vi tar det etter pause.